Oi, så tritt. Oi, så tritt. Hva er klokka nå, BJ? 05.38. 05.38, altså. Ja. Og da har vi allerede vært oppe en halvtime, ikke det? Nå spør jeg Martin. Lenge har du vært våken, Martin? 4 minutter. Da vidt du rakk bussen. Stjerna, vet du. Jeg står opp når jeg vil. Jeg, meg, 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 meg. Hva er dette for noe, Martin? Dette er et stort brev. Min første fanbrev, faktisk. Ligger den oppi, eller? Oi, sånn. Er det ting oppi? Er det truser? Oi, oi, oi! Se på det her! Se på det her! Martin bader i fanmail. Se på det her. Det er koselig, da. Da les noen høyt, da. Ja. Lykke til, håper du vinner. Du kan bli en stjer. Stjerkene. Stjerkene. Kom igjen. Nei, se hvor fatt det er. Velkommen, du kan bli en stjerne. Du kan bli en stjerne. Velkommen. Oi, nå. Håper du vinner MGP. Det håper jeg med. Aksel. Aksel, jeg liker det. Hei, Aksel. Ja, Martin, da er vi på plass i hallen for første gang. Hvordan kjennes det å være her? Kjennes godt ut. Jeg er her. Ja, så må jeg se på scenen da. Ja, det blir... Hvor scenen er? Jeg vet ikke om vi går feil vei. Vi står inn i garderoben. Vi har det! Ja, nå skal vi inn og se. Skal vi inn på scenen nå? Yeah! Det er spennende det. Gutta, hva synes vi om å være her i Førde, Florø? Det synes vi er veldig gøy, Florø. Jeg vet det, jeg blander de hele tiden. Det er ikke sant, vi går hele veien, skal ikke springe 60. Dette her er gutta med stedsans. Vi lukter scenen. Her er det. Yes, da går vi inn. Skal vi se på dette her? Oi! Shit! Ja, der skal du stå. Jeg skal stå på det. Så nervøs. Snu deg litt. Andre siden. Martin Blomvik, en stor applaus! Kanskje livet ditt. Det var ikke mye tid. Hvor er det danse? Firmatur. Noen ganger helt på slutten, så får jeg disse friske blomster til. Ja. Så Hva er formen da, Bidje? Hvordan er formen? Det ser du det? Jo. Super fresh. Nei, det er ganske bra. Martin er jo fin form. Her har vi Martin i omkledningsrommet, og Bjørn Johan som står og waver. Få se. Yeah! Det er nå blitt bestemt at Bjørn Johan skal være danseren til Martin i år. Look at my sexy body. Altså, det er ikke akkurat... Bare vent, du. Gi meg 6 måneder. Så jeg er akkurat samme kroppen som jeg har to måneder siden. Martin er veldig glad i søtsaker. Ja, veldig glad. Veldig glad i søtsaker. Dette er da det nye produktet til Mårud. Spis og vær glad. Dopkorn. Jeg skal ha litt sånn dopkorn. Kjempegøy. Snakker om meg.
snakker om en platte, og hvis jeg har fra meg nye møter, så får jeg pennet, men følger ikke alle vikene, det store tingene. Jeg snakker om å oppe dappe, men hva så? Biff! Kommer da, gutta! Åh, nå er jeg sett. Ja, for sånn. Vi er i dag fordi at vi hadde lyst til å komme hit til dere. Vi vil liksom se litt av ungdommer og hva vi gjorde. Gaveutdeling på gang her. Mor og far Martin, det er ikke sant. Vær så god. Nei, dæven. Gratulerer for dere kom til å få sant. Tusen hjertelig takk. Stolt av dere. Dæven. Da hadde jeg ikke trodd. Jeg visste at Ovar skulle hatt med deg til hjemme, men... Da hagler du med gaver her, jeg ser ingenting. Ja, vil du holde den mest hvis jeg... Selvfølgelig ligger den. Konge, det er vår undertøy. Nå snakker vi. Joggetur i kveld, Martin. Nei, det er for stort. Det er for stort. Det er for stort. Det er for stort. Og da kjente jeg at... Nei, jeg vil ha det. Det er gull, altså. Da har jeg ingenting av fra før. Det er fantastisk. Helt topp, altså. Nei. Tusen takk, mor. Fantastisk, du. Ta vare på oss. Ja, det har vært noen underlige historier her med bordet. Det første var da at... Jeg får høre en annen, får høre Jenny en historie. Martin skulle da fortelle hva sangen egentlig handler om. Ja, det handler om eksen min, sier han. Jeg tenkte, du lurer ikke en gammel skurk, vet du. Det handler om ecstasy. Og så sa jeg det da, så gjorde ikke det. Det handler ikke om... Det handler faktisk om eksen, da. Og det tar noen år før man lærer at det holder ikke bare at hun er jævlig fin. Må være litt pålitelig her. Ja. Alt erfaring er livserfaring. Gir tidligvis en god lott.